Da skal vi gå gjennom en oppgave som handler om andre gradsfunksjoner, og dette er da en oppgave som er hentet ifra NDLA. Da må vi huske at andre gradsfunksjoner, det er da funksjoner der uttrykket er av annen grad. Og i dette eksempelet her, så har vi fått oppgitt at Camilla kaster en ball rett opp i luften, og etter t sekunder så er høyden h meter over bakken, og det er gitt ved denne funksjonen der vi har 14,1 t minus 4,9 t i andre pluss 1,8. Og her ser vi at vi har et annengradsledd her, som er minus 4,9 t i andre. Så har vi førstegradsleddet her, 14,1 t. Og så har vi konstantleddet her, pluss 1,8. Og da ser vi at funksjonen her, h, som er høyden, den varierer med t. Så vi bruker ikke x, men vi varierer med t, fordi at vi oppgir det som i den tid vi oppgir det i antall sekunder etter vi har kastet denne ballen. Så har vi her borte så har vi fått oppgitt definisjonsmengden til h, og vi ser at den går fra 0 til 3, og det betyr at vi bare kan ha t-verdier mellom 0 og 3. Så i A-oppgaven så får vi beskjed om å tegne grafen til h. Og da er det naturlig å bruke GeoGebra. Da har vi åpnet GeoGebra, og når vi da går ned i skrive inn-feltet, så er det at selv om det nå står at det er en funksjon som varierer av t, så GeoGebra i utgangspunktet har akser som er x og y. Så derfor så velger jeg å skrive inn h av x er lik, men vi kunne altså også ha omdefinert det, men det blir en annen operasjon. Så jeg skriver h av x er lik, og så begynner jeg med å skrive funksjon, fordi at vi har en definisjonsmengde, og vi vil bare ha med de bestemte verdiene. Så jeg skriver funksjon, og da ser vi her at vi får opp et alternativ her. Funksjonen min var 14,1 t, men vi bruker nå da x i stedet for, så må vi huske også, punktum i stedet for komma, så 14,1x minus 4,9x i andre pluss 1,8. Og vi passer på at vi bruker punktum hele veien. Så den neste, startverdien fra x, da må vi huske at definisjonsmengden min gikk fra 0, og sluttverdien går til 3. Nå så dere jeg hoppet fra blått felt til blått felt, og det gjør jeg ved hjelp av tabulatorknappen. Så nå da trykker Enter, så ser jeg at jeg får tegnet en graf som starter på x lik 0 og går bort til x lik 3. Nå vil jeg da flytte litt i grafikkfeltet mitt og endre på det sånn at jeg tilpasser grafen til de verdiene jeg har. Og da ser vi den banen som denne ballen har blitt kastet i. Hvis jeg nå da vil gjøre noen endringer på grafen, kan jeg gå bort der og markere denne. Da må jeg passe på at jeg er borte på den vanlige flytt. Da kan jeg trykke Escape, eller kan trykke på den. Og da kan jeg markere denne grafen, og da ser jeg her at nå kan jeg endre farge på den, for eksempel blått. Jeg kan endre stil på denne, ganske enkelt. Så det var nå bare for å vise det. Men når jeg nå da vil kopiere dette inn i mitt OneNote-program, så trykker jeg Ctrl-Shift-C, og så går jeg inn i OneNote, og så trykker jeg Ctrl-V, og så får jeg limt inn grafen. Og da har jeg tegnet denne grafen til H. I B-oppgaven så står det hvor tid er ballen 10 meter over bakken. Og så skal vi løse oppgaven både grafisk og ved regning. Hvis vi nå da 10 meter over bakken, da betyr det at høyden er 10 meter. Altså, vi har et tilfelle der h er lik 10 meter, så høyden er lik 10. Hvis vi begynner med det først grafisk, da vi går tilbake til GeoGebra, og da begynner jeg med å sette inn at y er lik 10. Da får jeg her en rett linje. Og da ser vi at denne banen der ball går, her treffer den med 10 meter, og der borte. Så det er på to steder
så er ballen 10 meter over bakken. Og da kan jeg her gå bort, finne skjæring mellom to objekt. Så kan jeg klikke her på ballens bane, så klikker jeg på den y er lik 10. Så får jeg ut disse to punktene. Og da ser jeg at det skjer etter tiden 0,81 sekunder og tiden 2,07 sekunder. Hvis jeg nå da vil inni dette grafvinduet, vil heller ha de punktverdiene her inne, så hvis jeg igjen går tilbake ned til flytt, så kan jeg markere det punktet. Da ser jeg at her i grafikkfeltet mitt, så kan jeg nå da gjøre noen endringer. Jeg flytter det navnet, men i stedet for å da vise navnet på punktet, så vil jeg ha verdiene. Da får jeg disse punktverdiene ut, og så gjør jeg tilsvarende for punktet B, velger at jeg vil ha verdi. For da er det mye enklere for meg å velge å kopiere på nytt med Ctrl-Shift-C, gå tilbake igjen til OneNote, og så kan jeg lime inn med Ctrl-V, og så får jeg inn den grafiske løsningen i forhold til hvor tid ballen er 10 meter over bakken. Så det var altså den grafiske løsningen. Så står det at vi også skal løse ved regning. Så når vi da skal regne det ut, så betyr det at vi bruker at høyden skulle være lik 10. Når jeg nå da setter inn dette funksjonsuttrykket i stedet for høyden, det vi har her oppe, så er det det som skal være lik 10, altså 14,1t minus 4,9t i andre pluss 1,8 skal være lik 10. Nå ser jeg, hvis jeg da trekker fra 10 på begge sider, så får jeg å flytte plass på andre- og førstegradsleddet, så får jeg en ordnet annengradsligning. Så da kan jeg her skrive minus 4,9 t i andre pluss 14,1 t, og så blir det minus 8,2 er lik 0. Så da har vi her 1,8 minus 10, som er minus 8,2. Når jeg da har dette uttrykket, så kan jeg bruke ABC-formelen for å finne ut de to t-verdiene. Da får vi dette uttrykket når vi setter inn i ABC-formelen. Minus 14,1 pluss minus roten av 14,1 minus 4 ganger A ganger C, som vi har her. Og når vi da regner ut dette, og når vi da setter dette inn på kalkulator, eventuelt at vi bruker Microsoft Mathematics, så får vi disse to løsningene, og vi ser at 0,81 og 2,07, altså t er lik 0,81, eller t er lik 2,07, er de to løsningene som vi da får. Så må vi huske å angi svaret med tekst, siden en tekstoppgave. Og da betyr det at ball er 10 meter over bakken etter 0,81 sekunder og 2,07 sekunder. Inni OneNote kan dere gjerne angi svaret med feit skrift, siden vi ikke har anledning til to streker under svaret i OneNote. Så får vi spørsmålet, når treffer ball bakken? Og når ball treffer bakken, betyr jo at høyden er lik 0. Altså når høyden er lik 0. Vi skal både gjøre dette grafisk og ved regning. Begynner med den grafiske løsningen. Går tilbake igjen til GeoGebra. Og når vi da skal finne ut hvor tid det treffer bakken, så er det skjæringspunktet mellom grafen og denne x-aksen. Og nå ser vi at når jeg tok skjæring mellom disse to, så får jeg angitt et punkt her borte også, i tillegg til her. Og det er fordi at hvis denne funksjonen ikke hadde bare startet på 0, men startet før, så ville vi her fått et punkt som hadde skjært x-aksen. Men det inngår ikke i vår definisjonsmengde. Husk at vår definisjonsmengde går fra 0 til 3. Så jeg får ut disse to punktene, men det er dette punktet her som er aktuelt. For disse punktene også, så velger jeg å markere det punktet
å gå inn, og at vi skal vise verdien i stedet for. Og da ser vi at den verdien vi her får, det er at x er lik 3, i vårt tilfelle t er lik 3, altså etter 3 sekunder. Så jeg tar Ctrl-Shift-C, går tilbake igjen hit, Ctrl-V og limer inn. Og da har vi fått den grafiske løsningen for hvor tid ballen treffer bakken. Ved regning så er det å løse ligningen på at høyden, altså h av t, skal være lik 0. For på bakken så er høyden lik 0. Og da er det å sette inn igjen 14,1t minus 4,9t i andre pluss 1,8 er lik 0. Og da kan man enten bruke ABC-formel, men i dette tilfellet her, når det er denne typen oppgaver, så har dere ligningsløser tilgjengelig. Så da går det an å bruke den. Og når man har matematikstillegg i OneNote, så kan man da her høyreklikke beregne og løse for T. Og så får vi ut den ene T-verdien, den som er her borte, eller den andre T-en, T er lik 3. Og må vi huske på definisjonsmengden. Grunnet definisjonsmengden er det bare T lik 3 som er løsning. Og når vi da skal angi svar igjen, så betyr det at ballen treffer bakken etter 3 sekunder. D-oppgaven, så skal vi da svare på hvor tid er ballen 15 meter opp over bakken. Og så skal dette også løses både grafisk og ved regning. Gå tilbake igjen til GeoGebra. Så hvis jeg nå ser på denne grafen min her, og drar jeg denne litt ned igjen, sånn at jeg får med y lik 13, nei 15, så ser vi at den kommer her oppe. Så y er lik 15, den treffer her oppe. Og vi ser at ballen er aldri 15 meter over bakken. Så vi finner ikke noe skjæringspunkt imellom dem. Og det betyr at de ikke har noen løsning. Så når vi nå har med denne, da kan vi igjen markere denne og si at vi vil ha med navnet, eller verdien på denne, at y er lik 15. Vi kan gjerne også markere denne og si at vi vil ha med navn og verdi på denne funksjonen her. Skal vi se, navn og verdi. Så der har vi funksjonsnavnet, og så har vi denne y lik 15. Og vi ser at det er ingen skjæringspunkter imellom. Ctrl-Shift-C. Ctrl-V og limer inn. Og da ser vi ingen skjæringspunkter. Ingen skjæringspunkter mellom grafen og y lik 15. Ballen er derfor aldri så høyt som 15 meter over bakken. Men det står også at vi skal kunne løse dette ved regning. Og da betyr det at vi får ligningen at h av t skal være lik 15. Og når jeg setter inn da for h av t her, 14,1t minus 4,9t i andre, pluss 1,8 er lik 15. Og hvis jeg da prøver å løse denne, beregner løs for t, så får vi beskjed om den gjelde ligningen eller det gjelde ligningssystemet har ingen løsning. Da velger jeg å kopiere det vinduet der, lukker den ned, og så limer jeg det inn i løsningen min. Og da kan jeg angi til slutt mitt svar. Ballen er aldri 15 meter over bakken. Og det er løsningen på den oppgaven. I E-oppgaven så får vi spørsmålet, hvor høyt når ballen
altså hvor høyt den når totalt sett, og hvor tid, altså når ball på sitt høyeste punkt. Så hvor høyt når han, og etter hvor lang tid han på sitt høyeste punkt. Og dette skal vi også både gjøre grafisk og ved regning. Begynner med den grafiske, da går vi tilbake igjen til GeoGebra. Og på det høyeste punktet her, så betyr det altså at vi skal finne toppunktet til denne grafen. Og da er det at vi må huske at vi har en kommando som heter ekstremalpunkt. Her. Og så skriver jeg bare H. Og da får jeg dette punktet her. Og jeg kan nå da igjen velge å markere det punktet og si at jeg vil vise verdien. Da har jeg den inne i selve grafvinduet mitt. Og da ser vi at etter 1,44 sekunder så er ballen 11,94 meter over bakken. Og det er det som er toppunktet til denne funksjonen. Da er det igjen Ctrl-Shift-C. Åpner opp igjen OneNote, Ctrl-V, limer inn. Og da har vi den grafiske løsningen. Hvis vi nå skal løse dette ved regning, så betyr det at vi skal finne den største verdien til det funksjonsuttrykket. Når vi skal løse denne oppgaven i forhold til å finne toppunktet til grafen ved regning, så skal vi bruke en metode som heter derivasjon. Det kommer vi til i neste kapittel, så det kommer ikke med på denne videoen. Så i F-oppgaven så skal vi finne verdimengden til H, og så svare på hva denne verdimengden forteller oss. Eller aller først, jeg må jo ha et tekstsvar på den forrige oppgaven. Og det er at ballens høyeste punkt er 11,94 meter over bakken. Og den når dette etter 1,44 sekunder. Ok, da kan vi gå her på å finne verdimengden til H. Og verdimengden handler jo om hva er det største og hva er det minste punktet, høyeste og laveste punktet vi har på den grafen. Vi har funnet toppunktet, det fant vi til å bli 11,4. Og siden vi har en definisjonsmengde som her går fra 0 til 3, så har vi her et bunnpunkt her borte til det laveste punktet, og det er når vi er kommet ned til bakken, altså at y er lik 0, eller h er lik 0. Og ballen, så sant han ikke har enormt med kraft å grave seg vei ned i bakken, så går ikke den lenger ned enn til 0. Så verdimengden i dette tilfellet er altså fra 0 og opp til 11,94. Så verdimengden til H vil jo være fra 0 til 11,94. Og verdimengden, har den noe i, sånn, verdimengden forteller oss hvilke høyder over bakken ballen befinner seg i fra 0 til 3 sekunder etter den ble kastet. For det er kun det vi forholder oss til. Vi forholder oss kun til perioden fra 0 til 3 sekunder. For det er det som er definisjonsmengden. Og i det tidsrommet der, så befinner ballen seg maksimalt 11,94 meter over bakken. Og det laveste punktet er på bakken, altså lik 0. Hvis vi vil sjekke dette ved GeoGebra, så kan vi her, når vi er i dette som markerer denne grafen, så kan vi gå bort i denne knappen der det står ABC, trykker vi på pilen ned, så har vi her noe som heter funksjonsanalyse. Så trykker vi på funksjonen min etterpå,
Og da får vi opp et eget vindu her. Vi har x-verdier som går fra 0 til 3. Så jeg setter det inn, og nå ser vi at når jeg gjør noe i dette vinduet her, så markeres det, altså jeg går fra 0 til 3. Da ser jeg at nullpunktet mitt, som var det jeg hadde i sted her, det når x-verdien lik 3. Vi ser at den minste verdien jeg har, altså bunnpunktet 1, for her fra x lik 0 til x lik 3, punktet 3, 0, altså her fra 0, og at toppunktet, hvis jeg nå utvider litt her, går da fra 1,44 til 11,94. Så her kan jeg også bruke dette til å sjekke litt de verdiene som jeg ville ha. Og nå har vi løst denne oppgaven her, sånn at jeg har skrevet alt sammen inn i en OneNote-fil. Det vi må huske på, når vi har hatt så mange løsninger der vi har brukt GeoGebra, så i forhold til en sensor eller til meg som lærer, så må vi ha med noe som heter konstruksjonsforklaring fra GeoGebra. Så hvis jeg nå da åpner GeoGebra igjen, og her ser vi det vinduet med grafen og alt som vi har fått tegnet inn, så har vi her oppe vis konstruksjonsforklaring. I denne konstruksjonsforklaringen så får vi med alle de tingene som vi har gjort når vi har vært i GeoGebra. Så ser vi at det jeg har gjort, jeg har skrevet inn en funksjon som er denne funksjonen her. Jeg har lagt inn en linje som var y lik 10. Jeg har funnet skjæringspunkter mellom den linjen og funksjonen. Det er disse to punktene her. Og funnet skjæringspunkt mellom x-aksen og h. Samt lagt inn en ny linje. Og så har jeg funnet ekstremalpunkt. At jeg har brukt disse kommandoene vil jeg da gjerne vise til sensor. Nå ser jeg at her står definisjon, verdi og objekttekst. Det jeg kan gjøre er å si at jeg vil gjerne ha med kommando, og så vil jeg ta vekk objekttekst, for der står det ingenting. Men her er da å ha med disse kommandoene. Og da handler det om å bare få kopiert denne konstruksjonsforklaringen. Da kan vi bruke alt, print screen. Så går jeg inn igjen i mitt OneNote-vindu, og så limer jeg dette inn. Og så kan jeg da skrive over at dette er et vedlegg, konstruksjonsforklaring til alle de grafiske løsningene i oppgaven. Da viser jeg til sensor eller til lærer på hva måte vi har brukt GeoGebra, og så kan man gjerne også skrive i parentes at det gjelder GeoGebra. Så da har vi løst en endelig oppgave som handler om andregradsfunksjoner.